Er du på jakt etter en kjekk enebolig med romslig tomt? Da har vi nå en flott mulighet for deg på Stortua, nærmere bestemt Ulrik Olsens vei 4. Boligen har en funksjonell planløsning og fin utsikt fra terrasse. Beliggenheten er særdeles beleilig med kort vei til både skoler og butikker. Inne er stua romslig og trivelig, og den er utstyrt med lun vedovn. Her er det rikelig med lysinnslipp. I tillegg er boligen utstyrt med egen spisestue, perfekt for middagsselskap i godt lag. Kjøkkenet er praktisk innredet med fliser over kjøkkenbenk, og det er god plass til kjøkkenbord. Boligen inneholder to bad, ett i hver etasje. Det er totalt tre soverom i boligen, der hovedsoverommet inneholder romslig garderobeskap. I sokkeletasjen finner vi en koselig og kjekk kjellerstue. I tillegg er boligen utstyrt med praktisk vaskerom. Ta inn finværsdager og den flotte utsikten på terrassen. Nyt livet i denne kjekke saken på Gomalandet. Vil du vite mer om eneboligen i Ulrik Olsens vei 4? Ta kontakt med Espen Bygge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.